Lasst noch Power! Hvorfor lar du han legge til alene? Skjerp deg litt da. Du ligger langt inn på vår brygge. Nei, det brygget deres. Den brygget her offentlig. Jøs, har du fått fisk? Ja, du bestilte jo fisk. Dessverre. Så flink du har vært å kjøre på. Takk. Så kult helikopter. Jeg fikk det til bursdagen. Jeg er bursdag på torsdag. Hvor vi kom? Shhh, Ida. Og hva er skillnaden? Det er Scampi, og det er kongerøyke. Jaha. Mamma! Vent litt, Robin. Nei, men da tar jeg... Nei, jeg tar Scampi. Scampi skal bli. Marit, har du sett dette oppslaget med meg og Visa i dag, eller? Hæ? Du, jeg er inne på noe veldig essensielt her, altså. Mamma! Jeg tenkte jeg skulle ta til kaffen, jeg. Hva gjør vi på torsdag? Torsdag? Ja, det er jo så allmennylig, noe som alle kan kjenne seg igjen i. Torsdag skal vel ikke noe spesielt, hvordan det? Bursdagen din. Unnskyld, lille venn. Det var ikke meningen. Jeg bare ble litt sånn stress og sånn. Ok? Vi skal finne på noe. Ok? Isolert fra omverdenen. Vann på alle kanter. Det er jo ikke sikkert at det her har en jobb alle andre er avhengig av. Det må jo være der, da. Det kan ikke godt være der, Roy. Alene med en uendelig ensomhet. Selv i Guds rom. Hæ? Andre avsnitt øverst der. Ikke alltid like lett å føle tilfredsstillelse. Tilfredsstillelse? Snakker vi onani? I sakristi. Onani i sakristi! Er ny den der? Uten gluten. Uten gluten? Hva er det for noe? Vet du ikke det? Du må betale for den. Hvorfor det? Jeg kan ikke selge den. Hvorfor det? Du har åpnet den. Heia. Er det hun Vivian? Det kan ikke være hun Vivian. Ja, det er jo helt uinteressant å vite hvem jeg skriver om. Jeg har jo hundrevis av pasienter, og umulig å vite hvem det er. Det er ikke hundrevis på denne øya. Nei, men nå har ikke jeg pasienter bare på denne øya her, da. Vann på alle kanter. Ja, jeg tror jeg har stått 6000 øya ute her, så det... 6430. På fjæra. Du må betale for sausen. Si da. Hei, Brunnar. Det er svært så nysgjerrig man var i dag. Hva kan du holde på med? Sjekke vannkvaliteten. Ja, men. Ha det, Roy. Skulle ikke den være bra nok den, da? Du, jeg skjønner hva du holder på med. Du driver å lage heimbrød. Du kutter ut. Slapp av, slapp av, slapp av. Jeg skal ikke fortelle til en levende sjel at han Brunnar holder på å gjøre ulovligheter. Det kunne bare ikke falle meg inn. Da går jeg. Hei, hei, hei. Ok. Det er det her dreier seg om. Det er ekte Scottish brew. Hæ? Brew. Brew. Whisky. Skal produsere whisky, skikkelig whisky på hele Ylvingen. Ja, vel. Ja. Nå er det bare vann det kommer opp. Uten godt vann så kan du bare glemme å lage god whisky. Men kom hit, skal jeg vise deg. Kom hit. Se her. Ta det pulveret her. Oppi her. Godt vann oppi her.
Og hvis det her nå blir blankt, så er alt perfekt. Sjekk, vannet på ylvingen. Hvis du blir rett noe, hva det betyr? Det skulle vel ikke være problemer med det jævla... Det er jo ikke det eneste vannet vi har på øya, da. Nei. Hva du tenker? Så kunne vi kanskje ta en sånn båttur, med overnatting og grillen og pølse og sånn. Jeg vet ikke hvor mye jeg har, da. Skal vi reise bort? Jeg tror det. Hele sommeren? Nei, jeg vet ikke. Det er høsten, da. Da kan vi gjøre det. Du! Har du sett Harle på dragen? Se om du finner noe. Ja, greit. Jeg lurte på hva du har lyst til å gjøre på bursdagen din. Det er ikke så farlig. Det er jo bare en dato. Du. Ja, det er en ting jeg kunne tenke meg. Ja, hva da? Ja, ser du ikke hvem det er? Jo. Jeg tenkte kanskje at du kunne dra og spise middag først med Iris, og så dra på konserten etterpå. Du, Robin. Men kanskje vi burde ringe ham først? Jeg synes ikke vi skal gjøre det. Jeg skjønner at du har lyst til å møte faren din, men så lenge han ikke har tatt kontakt med oss, så vet jeg ikke. Jeg er ikke egentlig gammel nok til å bestemme deg selv. Kan jeg besøke Iris? Er du sikker på at det er det du skal? Ja, jeg er det. Jeg savner henne skikkelig. Ok. Tusen takk. Unnskyld, jeg bare lurte på sikringsskaperen. Strømmen gikk visst. Åja, det er ute i gangen til venstre, at med trappa. Vil du jeg skal hjelpe deg med noe? Du? Nei, det går fint. Du? Kaffe, eller? Egentlig. Bare sjekke vannkvaliteten. Går det bra med deg, sånn egentlig? Ja. Bra. Skulle det ikke det? Jeg beklager. Unnskyld, Vivian. Vi holder på med det her vannet. Ja. Er det greit at vi tar noen prøver på brønnen din? Ja, det kan dere sikkert. Fint. Men nå er det vist ikke mitt vann, egentlig.
Leif Grøndal var innom og sa at den der brønnen ligger på hans grunn. Han har visst papirer på det også. Turin, ja. Gi meg noen flere frø. Jeg tror det tungt. Ja. Takk skal du ha. Skal du se, er det bare å få det i jorda? Så skal vi vanne godt. Ja. Så, hvordan var det? Så er det bare å sette seg og vente. Mener vi virkelig det her? Faen. Steike, se her. Her får du utover alt sammen. Vi må prøve å få det opp i forhånd, kanskje noe. Nede der. Nei, sånn her. Og nå går vi på restaurant. Kom, jente. Nå går vi på restaurant. Mamma sendte deg en plante. Det er lys her, altså. Jeg vet. Det er Terje og de. Ja, hva så? Ja, han er jo her. Unnskyld meg, er det derfor du har kommet hit, eller? Ja, jeg drar i hvert fall. Så du skal bare dukke opp, liksom? Ja. Og hvor mange ganger har du pratet med han de siste 5 årene? To. Og så skal du bare gå opp dit og si hei, pappa? Ja! Robin, hvis han ville ha møtt oss, så hadde han faktisk tatt kontakt. Nå høres du akkurat ut som mamma! Hei. Det er 18 her. Kan du ikke bare slippe meg inn, da? 18 er 18. Jeg har reist helt fra Elvingen bare for å se på deg. Ja, jeg er en av de som spiller i bandet, faktisk. Robin! Du, ikke drit deg, da. Thank you.
Da blir det vel 6 stykker av... Himmelsk banan! Ja! Skal bli! Se på den plassen. Du, hva er det du driver med? Jeg prøver å redde brygget di. Ja, hva gjør du nede i båten min da? Fordi båten din hang fra brygget. Det er jo en viss forskjell på fjord og fjære her. Ja, så blir det sånn fortøyningsvakte da. Ja, nå må vi passe på. Nå er det bedre tid til å passe på andres båter enn andre. Har jeg gjort det noe, eller? Neida. Du er bare så ironisk. Å, takk. Og grinat. Takk. Marit, du er bare sur. Det er jeg ikke. Jo. Nei. Jo, mot meg. Ja, så er jeg vel det, da. Jeg har fortøyd der. Og der. Du trenger jo hjelp! Trenger jeg hjelp? Jeg vet ikke om du har lagt merke til det, men jeg driver faktisk et pensjonat langt ut i havgapet her! Hvis jeg hadde trengt din hjelp, så hadde jeg bedt om deg! Det trodde jeg faktisk at jeg hadde klart for deg for lenge siden. Skulle ikke du trenge hjelp? Du som ikke husker din e-søns bursdag engang! Jeg tror ikke det blir noe is. Jo da, det her fikser jeg. Kom igjen, unga. Takk for hjelpen, da. Ja, vær så god, Marit. Beklager. Ja, jeg håper ikke det... Nei, selvfølgelig ikke. Unnskyld. Du? Ja? Skal jeg kjenne Robin av bursdagsselskap? Du vet hva? Robin skal ha verdens fineste bursdagsselskap, det lover jeg. Hvordan er det å bo ute på en øya? Ja, det er kult det. Det er skikkelig fint her da. Ja, må dere ta båt for å komme ut da, eller? Ja, nei, jeg må ta tog, og det går nå. Kom og Robin. Hei, Iris, vet da. Kunne ikke gå og ta en pizza eller sånt da? Vi har dessverre spist, vi. Ok, men du, kan ikke du hilse mamma og si at... Nei, bare hilse henne du, ok? Robin! Ja, jeg kommer! Hvordan går det med trommene? Det går bra, det. Robin, jeg tenkte... Robin, nå kommer du! Slapp av, jeg kommer! Greit. Hallo. Hallo. Du, pappa, jeg lurte på om du kanskje kunne komme i bursdagen min, eller? Jeg tror du må snakke med mamma om det, altså. Ja, men det har jeg gjort. Ok. Ha da. Ses på torsdag. Hvordan var det du sier, Lista? Hvorfor gikk du fra pappa, egentlig? Det var ikke sånn at jeg gikk fra faren din. Det var jo mer sånn at vi ikke klarte å være sammen lenger, begge to. Ja, litt sånn som Donald og Dolly, egentlig. Hæ? Ja, de vil jo gjerne, men uansett så roter Donald det til. Donald? Ja. Ja, han er jo liksom vimsete uten å mene noe vondt med det, liksom. Ja, men Dolly, ja. Hvorfor spør du om det her nå? Nei, greit, vi kan ta det en annen gang. Er du sikker? Ja. Natta da.
ta Dolly. Bare gå på. Nei, vi trenger jo ikke å stoppe. Vi er ute på tur. Vi gjør som ingenting. Her, ja. Hei. Ja, dere har ikke lyst til å komme inn på en kopp kaffe? Ja, så du bare slutta som flyver til nå, da? Ja. Eller nei, jeg har jo bare pensjon. Så, og det er jo et viktig år for oss begge, da, Leif. Tenk på det. Et helt år fri. Jo, jo. Altså, fri og fri. Vi skal ikke ha helt fri. Vi har jo en del planer. Ikke sant, Leif? Akkurat. Nei, hva du sier til godt, Brynjar? Har du toalett der? Ja, ja. Du bare går gjennom kjøkkenet, og så er det ut gjennom gangen, så er det... Beklager, jeg må... Andre døra. Jeg må gå en tur. Men, du trives på skolen. Ja, ja, jeg gjør det. Brynjar! Hva i svarte er det du holder på med? Jeg ordner det. Vet du, han er pina du ikke riktig. Det er velbevart. Han er bare forvirret. Du skjønner jo ikke hvorfor vi er her. Den dyrker jorda. Ærlig talt, Leif. Kan du ikke bare si det sånn som det er? Den gleden skal han ikke få. Men herregud, du har jo ikke drept noen. Du har jo bare mistet jobben. Du. Og nå skal vi vise deg verdens saftigste og... største gullrøtter. Hei, vi ses i bursdagen, da. Ha det. Hei, hei, hei. Hvordan går det med deg, egentlig? Jeg trengte faktisk noen å snakke med den gangen. Du kan åpne opp og gi så mye du vil fra ditt eget liv. Det er jo ikke alle som synes det er like artig å få privatlivet sitt brettet ut. Herregud, alle er jo anonyme. Dere vet jo at jeg anonymiserer. Alle kan jo ha merkelig oppførsel en gang iblant. Det er jo ikke noe å skjemmes over det, Vivian. Nei. Det er klart at dette er ingenting å skjemmes over. Den historien i aviser, for eksempel, den kan jo handle om hvem som helst. Ja. Jeg har jo selv drømt om å gjøre ting i kirka. Var det du? Hæ? Ja. Så bra, Roy. Jeg sier jo at jeg anonymiserer. Derfor så skiftet jeg kjønn i artiklen, da. Fra mann til kvinne.
Ja! Det her er jeg helt åpen på det. Brunjar, skal man gå rundt og skjemmes over ting som er helt naturlig nå? Dette bare beviser hvor viktig det er det orakel skriver om. Brunjar! Brunjar! Takk skal du ha, Røy. Hvordan er Bertina da? Hun er alright, hun. Hun har hjemmehjelp da. Hjemmehjelp? Hun har vært innom en sånn operasjon eller noe, så hun blir bært rundt og greit. Oi, besøk. Kom inn! Yes. Hei! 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 Se her. Jeg er sikringa i tilfelle det skjer igjen. Åja. Så, ja, jeg flyttet det skolagret nå, så nå skulle jo være noe problem å finne sikringskapet heller. Nei. Der også. Vær så god. Jeg kan nesten ikke ta imot den. Du, klart du kan det. Du, det er greit at du er interessert, men du kan kanskje roe ned litt. Nei, nå tror jeg du misforstår litt her. Da. Nei. Du kommer her med det ene etter det andre, og nå skal du elge deg innpå med blomster. Karoline... Nei. Bare for at hun bor der du tilfeldigvis jobber. For det første så jobber jeg ikke her, og for det andre så kommer jeg jo bare for å hjelpe henne med sikringene, og for det tredje så er den her fra mora mi. Mora di? Ha, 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 ha. Er det moren din? Ja, det er mora mi, ja. Sorry, jeg trodde du var hjemmehjelpen hennes eller noe, skjønner du? Nei. Ja, dette er... Karoline. Ja. Kaute? Iris. Nei. De er ikke fra meg, de der heller. Den er fra meg. Hva er det? Han var jævlig kjekk. Litt høy. Så Vivian, hun driver altså da å traktere seg selv, hun altså. Herregud. Det var nok ikke akkurat et seksualliv i henne, så skrev hun da. Skjønte jo det, da. Ja. Hva synes du artiklen min handler om, da? Hva synes du den egentlig? Den handler vel først og fremst om å være ensom. Unnskyld at jeg forstyrrer så sent, men jeg bare lurer på om du kunne hjelpe meg. Ja, selvfølgelig. Hva vil jeg skal gjøre? Du, har du lyst på jobb? Jobb? Ja. Kan du begynne i morgen? Ja. Takk. Snakke med meg. Det kan ikke fortsette på denne måten. Hva du mener? Snoke rundt inne hos folk. Det er vannet. Hvorfor er du så interessert i vannet, Vivian? Det er mitt vann. Nå har du tenkt å bruke det til om jeg til å spørre. Vannet? Vannet. Gullrøtter. Gullrøtter? Ja. Økologiske gullrøtter. Det regner jo 12 ganger om dagen her på Ylvingen. Hva
Hva du vet om vanning av gullrøtter? Mer enn deg, i hvert fall. Hvorfor er plutselig dette vannet blitt så forbannet viktig? Så du mener virkelig det her? Whisky fra Ylvingen? Ja. Altså, det her er jo en helt vanvittig idé, Brynjar. Hvordan i all verden kan du komme på noe sånt, hæ? Du skal få vannet. På én betingelse. At jeg blir den første, den aller første, til å smake på whiskyen din. Er du whiskymann? Ja. Jeg sverger til en 15 år gammel Lafroig. Lafroig? Hva du synes om Lafroig Quarter Cask? Wow! Å, dæsken! Se her. Her har vi alt. Åkra, lagringsplass. Ikke minst i havn, så vi kan bringe whiskyen vår ut til hele verden. Og rent vann. Er ikke det viktigste? Skål. Skål. Nei, se der. Der er jo den gamle hytta. Hva hytta? Husker du den sommeren da vi stal satsen til han Kåre? Kåre Reinersen? Ja. Å, dæven, hvor sjuk vi ble. Det er den som er best i sild. Jobber ho her. Jeg er lei for å ha mistet jobben, så noe må du ha å gjøre. Du kan ikke leve av gullrøtter alene. Mistet jobben som rådmann? Fått sparken, altså. Ja, stakkar. Men du, jeg tar den her i alle fall. Den her måste ju bara vara bättre när man ska inte fiska sig. Ja, okej. Okay. Turi! Kaka! Ting av gangen, ok? Se her. Nå ser vi her på lista. Hva det står? Aktiviteter, men det er flott. Du, tenker du på noe spesielt? Nei, jeg vet ikke, Robin er veldig glad i sånn sjø og fisking og båt og sånt. Ja, det er så kjempefint. Ja, da er vi klare. Var kan vi sette igång og fiske? Du, jeg beklager veldig, men jeg har ikke tid akkurat nå. Du, kanskje du skulle få noen til å hjelpe deg? Hjelpe meg, hvem da? Det er han der, for eksempel. Vet du hva? Nei, aldri i verden. Vel. Du, Halle? Ja? Jeg lurte på en ting. Hva da? Kunne du tenkt deg å være draug? Draug? Ikke ha han mer inn i kommunen. Så vi fikk han i stedet. Marit! Ja, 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 ja. Hurra for deg som fyller ditt år, vårt hei!
av dypet, opp av natten, tør du, våger du å finne skatten? Noen som har sett den? Hva da? Roy, du har sett den. Nei, rett menn og skal du finne. Her den! Sammen, fordi dere har stått som på og gitt Robin den bursdagen han fortjener. Og til barna mine så har jeg bare lyst til å si at jeg synes at dere er helt fantastiske. Og at jeg er så utrolig lykkelig for at jeg får lov til å være mammaen deres. Og selv om jeg ikke alltid klarer å gi dere det dere fortjener, så vil jeg at dere skal vite at dere gir meg så uendelig mye. Her er det sånn. Takk. Bra drag. Bra unge. Da drar vi gang igjen, dere. Ja? 1, 2, 3, 4. La, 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 la. Hva er det for noe? Kom, bli med. Jeg dro på den konserten. Jaha. Ok. Jeg er Iris. Pappa sa han skulle komme hit, da. Det ser ikke som at han finner fram, da. Nei. Kan ikke vi ta og tenne varden? Jeg sa han ser oss. Har du lighter eller noe? Kommer dere, eller? Ja. Jeg blir litt igjen her, ja. Bare gå, du. Klokka er jo bare... Legg du deg her og kvile, og så går jeg. Jeg vil ikke gå glipp av den festen selv om du er full. Jeg er jo en voksen mann. Ja. Du, Britt. De der prosjektene, han Leif. Det jeg alltid har sagt. Det har aldri vært godt for noen. Men at de endelig skulle skjønne det jeg kom. Så skal ikke du godtere en andres ulykke? Britt. Skal du i bursdagen? Hils unna fra onkel Brynjar.
det med dagen da. Jeg så bålet. Ja. Hei. Hei. Jeg lovte Robin å komme. Ja. Jeg blir med oppå. Ja, ja, selvfølgelig. Alle sammen, dette er da faren min, Terje. Hei. Britt. Terje. Roar. Terje. Ja, ja, Turin. Terje, hei. Roar. Terje. Vivian. Terje. Hei, ja, Rakel. Hei, Riz. Hei. Hei. Den her, den er til deg. Gratulerer med dagen. Takk. Vær så god. Det var min første, da. Så... Kult. Tusen takk. Vær så god. Så du lever av å fiske? Ja. Så deilig, ja. Driver rundt på havet i egen båt. Vi kan ta oss en tur. Nå? Ja, nattfiske. Kos dere, da. Tusen takk. Iris, kom hit litt, da. Kom, altså. Through a cloud of confusion, Phoenix on the rise, floating down in the valley below. Face to face with your lovesick eyes, I wonder what still makes them.